Kjære menighet, nåde være med dere og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. La oss be. Ja, gode himmelske Far, vi ber om at du må la oss få ha et disippeløre og lytte til hva du taler til oss, Herre, gjennom det ord vi nå skal dele sammen. Kom, Herre, la oss være lydhøre i ditt navn. Amen. Dette hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Markus i det 10. kapittel. Noen farisere kom da til ham, og for å friste ham spurte de: «Har en mann lov til å skille seg fra sin kone?» Han svarte og sa til dem: «Hva har Moses foreskrevet dere?» De sa: «Moses tillot å skrive et skilsmissebrev og skille seg fra henne.» Men Jesus sa til dem: «Fordi dere har så hardt et hjerte, skrev han dette budet for dere. Men fra skapningens begynnelse gjorde Gud dem til mann og kvinne. Derfor skal mannen forlate sin far og sin mor og holde seg til sin hustru, og de to skal være ett kjød. Så er de da ikke lenger to, men ett kjød. Derfor, det som Gud har sammenføyd, det skal ikke et menneske skille.» Hellige Far, dette var ditt ord til oss. Hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Nå må jeg først bare høre den meg greit nå. Ja, det er bra. Ja, vi har i dag hørt tre tekster som alle har noe å si om forholdet mellom mann og kvinne i ekteskapet. Og det er tekster med mye sprengstoff i seg, ikke minst i møte med dagens tenkning og om både kjønn og ekteskap og samliv. Og preika i dag blir nok like mye en liten bibeltime, der jeg i noen grad også vil dra på andre tekster som taler om samme tema. For ikke veldig lang tid siden så var det et lengre intervju i Dagen med en svensk teolog som slo til lyd for å skille mellom det mer perifere i kristentroen, som han sa, og det sentrale, det som er felles for alle kristne. Og det var da blant annet det at Jesus er Gud, at mennesket er skapt av Gud, og at Jesus gir sitt liv for oss. Det perifere omfatter da blant annet også det som det for tiden er forskjellig syn på, nemlig ekteskap og samliv og kjønnsforståelse. Men som en norsk teolog sa i en kommentar, citat, at mennesket er skapt i Guds bilde betyr ut fra skriften og ut fra naturen at det er skapt til mann og kvinne. Og av det så følger den bibelske læra om ekteskapet, en institusjon for heteroseksuelt samliv, innstiftet av Gud, og som brytes ned ved utroskap og oppheves og dekonstrueres ved aksept av homofilt samliv. Sitat slutt. Vi er kalt til å være disipler, dere. Læresveinar, som det heter på nynorsk, det er et godt ord. Det betød for de første disiplene å ta vare på det mesteren sa. Det betød å lære det. Det betød å praktisere det. Ja, det betød til syvende og sist et ønske om å bli som sin mester.
tale som sin mester, leve og handle som sin mester, og kanskje til og med måtte gi sitt liv for sin mester. Og om vi da begynner å skille mellom det vi mener det er sentralt i det mesteren har sagt, og det som er perifert, det vi da kan se bort fra på en måte, da har vi satt oss over mesteren. Og da har vi også satt oss over hans apostler. De som brakte ordet hans videre til oss. Og da er det vel vi som agerer mester, ikke sant? Vi som bestemmer hva som er viktig og ikke viktig i det Jesus sa. Kan vi da kalle oss disipler? Har vi ikke inntatt plassen til mesteren? Vi har lest en av de fire tekstene i evangeliene som taler om ekteskap og skilsmisse. To av disse tekstene befinner seg hos Matteus i kapittel 5 i bergprekna, den ene, og den andre i kapittel 19. Og den i kapittel 19 har mye til felles med den teksten som vi nå nettopp leste sammen. Og i tillegg til vår tekst fra Markus 10, så finner vi en lignende tekst hos Lukas i kapittel 16. Og så snakker da Paulus om det samme temaet i 1. kor 7. Så det er tekstene som på en måte taler om dette. Og jeg skal komme litt tilbake til det senere. Men først skal vi se litt på Jesus samtid, og den tida som både Jesus og apostlene taler inn i, hvordan samtida, hvordan tida da tenkte om disse spørsmålene. Jødedommen på Jesu tid hadde to skoleretninger, kan man si, primært to skoleretninger, etter to fariseere, Shammai og Hillel. Og den første, Shammai, var noe strengere enn den andre. Og i den retningen så sa de ut fra 5. Mosebok 24, hvor det står om akkurat dette med skilsmisse, det som ble sitert i vår tekst, så står det at en mann ikke skulle skille seg fra sin kone uten at, så sa de at en mann ikke skulle skille seg fra sin kone uten at han hadde funnet noe usømmelig ved henne. Men det var ganske vidt forstått. Det gjaldt ikke bare ekteskapsbrudd. Det kunne også skje hvis kona hadde gått med løst hår og bare armer eller snakket til en mann. Hillel-skolen var enda friere, kan vi si. Alt det som han mislikte med kona var skilsmissegrunn. Og for begge retningene så var det en naturlig rett til gjengifte ved skilsmisse. Den fremste og nesten eneste gruppen som opponerte mot denne forståelsen blant jødene, det var Qumran-samfunnet ved Dødehavet. De var en motkultur på mange måter innenfor jødedommen på dette feltet. Og det kan se ut til at de gikk imot skilsmisse med gjengifte. Hvis vi nå kaster et blikk på den romersk-greske kulturen på den tida, så var det i tida fra ca. år 200 før Jesus lite skilsmisse. Men så økte det da i denne perioden fra ca. år 200 og fram til år 100 etter Jesus. Og det kom også til å prege jødene, som var, særlig de som var i diasporaen, så de som bodde rundt omkring utenfor Israel, blant folkeslagene, hedningene. På Jesu tid så var faktisk familielivet blant romerske borgere preget av oppløsning. Og keiser Augustus, han forsøkte å stramme inn lovgivningen for å komme noe av dette forfallet til livs, men han møtte mye motbør. Ekteskapet
ble betraktet som et kontraktsforhold. Det var frivillig så lenge det varte. Slik var så den jødiske og den gresk-romerske samtida som Jesus taler inn i. Og både grekere og romere og de fleste innenfor jødedommen oppfattet gjengifterett som en integrert del av en skilsmisse. Vi legger merke til i teksten vår at spørsmålet fra fariseerne er stilt for å sette Jesus på prøve. Det er en felle. Om når Jesus svarte ja til skilsmisse, så kunne han bli anklaget for å være liberal, ta lettvint på skilsmisse. Om han svarte nei til skilsmisse, kunne de anklage ham for ikke å følge Moses, Moseloven. Jødisk lov ga bare mannen skilsmisserett, mens gresk og romersk lov tillot kona å sette i gang skilsmisse. Når Jesus litt etter vår tekst i vers 11 og 12 sier at den som skiller seg fra sin kone og gifter seg med en annen, begår ekteskapsbrudd mot den første, og om en kvinne skiller seg fra mannen sin og gifter seg med en annen, bryter hun ekteskapet. Da svarer det han der sier til en gresk-romersk kontekst. Og det stemmer jo med Markus evangeliet som taler inn i en hedningekristen kontekst. Jesus knytter svaret sitt tilbake til skapelsen, og ikke til Moses. Han sprenger den jødiske ramma og henviser til Guds tanke ved skapelsen. Gud har sammenføyd mann og kvinne til en enhet. Slik vil Gud ha det. Slik er hans skapervilje. Og når Gud slik har sammenføyd de to til ett, så skal mennesker ikke bryte opp denne sammenføyingen. Ekteskapet er prinsipielt uoppløselig. Ifølge Paulus i det vi leste fra Efeserne 5, så er ekteskapet slik Gud innstiftet det, et bilde på det transparente forhold som er mellom Kristus og menigheten. Dette åpne fellesskapet mellom Kristus og sin brud, som vi jo kalles. Og ekteskapet i det nye testamentet er et bilde på forholdet mellom Kristus og hans menighet. Det skal på en måte gjenspeile noe av dette. Av de fire andre tekstene som omtaler dette temaet så i det nye testamentet, så sier altså tre av de det samme som vår tekst, den vi leste fra Markus. Nemlig de to tekstene fra, eller teksten fra Matteus 5 og Lukas 16 og 1. Kor 7. Men i Matteus 19 så har den et tillegg som tillater skilsmisse for hors skyld. Hva som ligger i det uttrykket er det debattert. Det kan innbefatte giftermål i nære relasjoner. For israelsfolket så var dette en betydelig sak. Men den tradisjonelle tolkningen er at Jesus tillater at den skiller seg dersom ektefellen har røvet hor. Slik oppfattet oldkirka det. Nå mente jødene at det var en plikt for mannen å skille seg fra kona si om hun hadde vært utro. Men det er utenfor det Jesus her gir konsesjon til. Moses ga en tillatelse. Det samme gjør Jesus. Og konklusjonen på Jesu ord i Matteus 19 er at Jesus tillater
etter skilsmisse på grunn av hor, men at han heller vil at den skyldige skal vende om, og at ekteskapet skal gjenopprettes. Det er jo dette Paulus løfter fram i teksten i 1. kor 7. Hvordan tolker den tidlige kirka disse utsagnene? Det er et gjennomgående trekk i at oldkirken tillater skilsmisse, men avviser gjengifte så lenge den opprinnelige ektefellen lever. Ifølge oldkirka så brøt Jesus med jødenes syn på skilsmisse og gjengifte, og definerte gjengifte som hor. Oldkirka de lærte at unntaksklausulen som vi refererte til i Matteus 19, ga rett til separasjon, men at det var et ekteskapelig band så lenge begge ektefellene var i livet. Et eksempel på akkurat det finner vi fra skriften Hyrden, som er skrevet av Hermas, det er tidlig kristens skrift. Det ble ansett som et hellig og profetisk skrift i oldkirka, og er fra ca. 120-130-tallet. Men det er ikke med blant de skriftene vi har i Det nye testamentet. Det er nærmest et åpenbaringsskrift, nærmest en samtale med en himmelsk person. Og Hermas spør: hva skal så mannen gjøre dersom kona hans bare turer fram i sin lidenskap? Da skal han skille seg fra henne, sa han, altså denne himmelske personen, og selv skal ektemannen leve alene. Men dersom han skiller seg fra sin kone og så gifter seg med en annen, da driver han selv også hor. Det store bruddet med den oldkirkelige forståelsen og praksisen kom ved reformasjonen, med Erasmus og med Melanchthon, Luthers høyre hånd. Og gjennom denne tradisjonen så åpnes det da for gjengifte for den såkalte uskyldige part. Men denne tolkningen er et klart brudd med oldkirkens og middelalderkirkens forståelse av hva Jesus sa. Det er jo den tradisjonen vi befinner oss, og vi må spørre oss om denne arven fra reformatorene er rett. Det ligger store eksegetiske og logiske problemstillinger i en slik tolkning. Ikke noe ikke minst Ragnar Andersen har vist i en bok han skrev for en del år siden om dette temaet, en grundig bok. Og så lever vi nå, i 2024, i et samfunn preget av ekteskapsoppløsning og samlivsbrudd. Jeg husker da jeg var i Afrika, så snakket afrikanere foraktelig om seriemonogamiet, som de kalte det, på rad og rekke. Og det var på en måte deres svar på vår forakt for polygamiet. Men for afrikanerne så spurte de oss da, ja, er det ene så veldig mye bedre enn det andre? Hvordan må vi som menighet og ekte folk møte denne tiden med dens utfordringer, også for våre ekteskap? Og ikke minst inn i forhold til våre barn og våre barnebarn. Ja, det er en stor utfordring som vi ikke kan la bli liggende. Jeg har lyst til å peke på, som en avslutning, på tre momenter. Og det første er dette, at jeg tror det er viktig at den tilegner seg den bibelske tanken om ekteskapet som livslangt og som en avspeiling av noe guddommelig, og holder fast på det. Mentalt og i praksis må en brenne alle broer når den går inn i ekteskapet. Vårt ekteskap er for resten av livet, i ve og vel.
i sorg og glede. En må frasi seg denne tids tenkning om samliv og ekteskap og tro at det er det som Gud har for oss, er så mye, mye bedre. Vi ser jo daglig resultatene av denne samtidstenkningen og alle de ødeleggende konsekvenser det har, ikke minst for barna. For det andre må vi arbeide på vår ekteskap og familieliv for å framelske det Gud har villa. Det betyr at en er rask til å ta inn hjelp når det er noe som en opplever skurrer i samlivet. Det må bli vanlig å arbeide på sitt ekteskap. Og det kan gjøres ved at en for egen del har en samtalepartner, en sjelesørger som kan veilede og gi råd og støtte til å jobbe med ekteskapet sitt. Det verste er egentlig at en lar ting skurre og gå, slik at en til sist kommer dit at ikke lenger er noen vei tilbake. Løpet er på en måte kjørt. Mange er der. Der i smårevene står det i høysangen som ødelegger vingårdene. De mange tingene underveis. De fleste av oss har jo bilen på verste hvis vi opplever det er noe som skurrer, ikke sant? Behandler vi bilene våre bedre enn ekteskapet? Vi må la det bli vanlig mellom oss å jobbe med ekteskapet. Solveig og meg var 5 år i ungdom i oppdrag, som det ble sagt her ved innsettelsen i vikartjenesten. Og der opplevde vi at det var mange ektefeller fra ekteskap i kriser som tok kontakt med oss. Vi var på et senter, og det var et sånt stille senter hvor det var mye bønn og sjelesorg. Og mange begynte å ringe oss. Så vi fikk i løpet av de årene der en tjeneste inn mot ekteskap i krise. Vi hadde mange samtaler. Enkelte var der i ukesvis og samtalte. Og etter hvert som vi sto i det arbeidet, så vokste det en erkjennelse fram. Det er ikke ekteskapsproblemer som ødelegger ekteskapet. Det er først og fremst personlige problemer som blir ekteskapsproblemer når vi lever tett på et annet menneske, når vi gifter oss. Og det betyr at for alle ektefeller er det viktig å jobbe med seg selv. Og det bør en egentlig begynne med allerede før en gifter seg, å rydde i eget hus. Det er en veldig nyttig øvelse som forberedelse til nettopp ekteskapet. Og for det tredje, så tror jeg det er viktig å slå vern om ekteskapet i form av vedvarende bønn og forbønn. Vi må be for våre ekteskap. Vi må be for våre barns ekteskap. For våre barnebarns ekteskap. For deres kjønnsidentitet i en verden som bryter i stykker så mye. Det er en åndskamp, dere. Djevelen vil ødelegge. Og vi trenger hele tiden å be om Guds hjelp til ikke å bli dratt med i denne malstrøm av ødeleggelse. Det en jo også ser, det er at de ektefeller som deler ordet og bønnen sammen. De bygger ofte et vern om sitt ekteskap. Må Gud velsigne våre ekteskap og hjelpe oss så vi kan være en motkultur inn i den tiden vi lever i. Et vitnesbyrd om Guds gode vilje for mann og kvinne. Amen.
Ære være Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd, som var, er og blir en sann Gud, fra evighet og til evighet. Amen.